Godt nyttår til alle, og jeg takker for følget i 2022. Dere får flere videoer fra meg også i 2023. Ønsker dere alle alt godt. Godt nytt år til alle, og jeg takker dere for at ni følger meg under 2022. Ni kommer også at få flere videos fra meg under 2023. Jeg ønsker dere all lykke. Godt nytt år til alle, og jeg takker jer for at følge mig i 2022. I vil også få flere videoer fra mig i 2023. Jeg ønsker jer alt det bedste. Happy New Year to everyone, and I thank you for following me in 2022. You will also get more videos from me in 2023. I wish you all the best.